Unnskyld? Hvor viktig utseende for deg? Du har noe der, altså. Nå tar det vekk, altså. Bare stopper det. Ja. Vi tar det vekk? Ja. Sånn. Var det bra nå? Ja. Ja. Er du fornøyd med ditt utseende? Nei. Er det noe spesifikt du tenker på det, da? Nei, kanskje ansiktsform og hår og litt. Nå har du bare en liten pølsebit. Jo, takk for det, du. Da ser du forfengeligheten. Ja. Den går til. Ja. Ja, vi tar deg en selv. Er du fornøyd med utseendet ditt i dag? Ja, det er jeg absolutt. Unnskyld? Nei. Her har du tid til et par spørsmål. Selvfølgelig har jeg det. Ja. Du har bare... Du har noe der. Det er bare et eller annet rusk. Utseendet er jo litt viktig, for det er jo det man ser, det er det man presenterer seg med, og det er sånn man blir oppfattet ved første øyekast. Så det er viktig å se litt sånn halvredig ut. Ja. Kunne du gått på jobb med påtegnet vakt? Nei. Ha det bra! Er du fornøyd med ditt utseende i dag? Nei, men nei, altså, jeg skulle gjerne vært vakrere, men det betyr ingenting for meg. Du er ikke på krigsstien på det. Du lar de holde på? Ja. Helt greit. Mm. Sminke da? Menn bruker jo, har jo begynt å bruke sminke. Nei. Aldri i livet? Nei. Hvorfor ikke? Det trengs ikke for meg. Det er veldig mange menn synes at damene skal putte seg og være veldig fine og fjonge og flotte og alt det der. Og da er det på sin plass at menn også faktisk bryr seg litt om hvordan de ser ut. Det var det jeg sa. Nå fatter jeg. Blir det bra nå? Jeg skal se. Jeg kan ta det vekk. Sånn. Sånn var det. Ja. Ja. Det er bra. Ok. Yes. Det var jo helt ufarlig. Ja. Takk skal du ha. Lykke til.